Takk skal du ha. Og takk for I går. Det spennende å høre om alt som skjer I norsk helsetjeneste. Og gårsdagen viste noen eksempler på det. Så oppfatter jeg samtidig at vi har en enighet om at det mange utfordringer før vi har pasientens helsetjeneste. Jeg skal starte med å vise en liten film som vi laget I forbindelse med valgkampen I fjor, og det handler om Marius, som utfordret til å si hva som velferd for ham. Det som velferd for meg det at alle har like rettigheter, og de rettighetene ikke blir holdt med på grunn av om man funksjonsfrisk eller funksjonshemmet. Når du kommer til å søke jobb, så det kvalifikasjonen og utdanningen de som teller, og ikke det om du funksjonsfrisk eller om du funksjonshemmet på en eller annen måte. Også det at legene oppdaterte på sykdommer, slik at du kan komme dit og få en hjelp du trenger, uansett hva slags hjelp du trenger. Det ofte at jeg opplevde at legen ikke vet hva han skal engang kalle meg. Og det synes jeg ikke skal være et land som Norge. Så få rettet opp I sånne ting, sånn at du kan få den hjelp du trenger, og at alle har like rettigheter, det veldig fælt for meg. Marius sin refleksjon at legen ikke kjenner han og ikke har satt seg inn I hans situasjon. Mange har opplevd det samme som pasienter og brukere I helse- og omsorgstjenestene. Mitt utgangspunkt at alle ønsker pasientens helsetjeneste. Mange tenker det. Helseministeren vil det. Men hvordan gjør vi det? Det høres innlysende ut å sette pasienten og pasientens behov I sentrum. Og vi har egentlig ganske mye kunnskap om hvordan. Så hvorfor ikke bare sette I gang? Tidligere direktør I Statens helsetilsyn, Lars E. Hansen, leverte følgende utsagn. Jeg tror faktisk det var på en tidligere helsekonferanse. Det vanskelig å sette pasienten I sentrum når du sitter deg selv. Vi har hatt og har mange systemreformer I helsetjenesten. Og pasientens helsetjeneste, tenker jeg, må bli en innholds- og kulturreform med utgangspunkt I pasienten og pasientenes behov. Det representerer omfattende endringer, og endringer betyr som kjent å gjøre noe annerledes. Folk som lever med en funksjonshemming eller en kronisk sykdom har fra tid til annen behov for behandling og ofte tjenester fra ulike nivåer og områder. Dette folk som sannsynligvis har flere relasjoner til offentlige tjenester enn mange andre. Kontakten med helse- og omsorgstjenester bare en del av et større og mer sammensatt bilde. En familie med et funksjonshemmet barn har kontakter med mange instanser. Kommunehelsetjenesten, skolehelsetjenesten, spesialisthelsetjenesten, NAV, hjelpemiddelsentralen, barnehage eller skole, spesialpedagogiske tjenester, husbanken, den kommunale transporttjenesten, you name it. For at disse tjenestene skal fungere for familien Lund, må tjenestene settes sammen og leveres ut fra deres behov. Familien må settes I sentrum. Tjenesteapparatet må se helheten for at tjenesten skal bli god. Hva det som skal til for at pasient og bruker skal være utgangspunktet for organiseringen og gjennomføringen av tjenestene? Da tenker jeg det tre områder som helt sentrale. Vi må ha gode pasientforløp. Bransjen, sektoren, kalte Bjørne. Bransjen kan gjøre det. Må være preget av en åpen og god informasjon og kommunikasjon. Pasientinnflytelsen og brukermedvirkningen må ivaretas. Hvordan ting oppleves vil være utlikt alt etter hvilket ståsted du har. Hvordan kan helsetjenestene og pasientforløpet se ut for brukeren? Det vesentlig da å erkjenne at pasientens opplevde perspektiv et annet enn det bildet helsevesenet har av seg selv. Dette en beskrivelse av pasientforløpet I samhandlingsreformen. Dette var en illustrasjon brukt I arbeidet knyttet til det, slik det skal være. Oversiktlig og strukturert, som viser sammenhengen mellom de ulike nivåene I tjenestene og hvordan ting henger sammen I forløpet. For mange pasienter oppleves det ikke så strukturert og ryddig.
Mange opplever at det vanskelig å ha oversikt og orientere seg I landskapet, og tjenestene oppleves som tilfeldige og fragmenterte. Sammenhengen og overgangene mellom tjenestene mystiske og tilbudet uforutsigbart. For å nærme oss pasientens helsetjeneste må vi ha et felles bilde av situasjonen, en felles virkelighetsforståelse om hvordan ting der ute Det selvfølgelig en utfordring fordi variasjonen blant annet ivaretas innenfor 4 helseregioner og 428 kommuner. Målet vårt må være å anlegge en vei gjennom helsetjenesten som oversiktlig og forutsigbar for pasienten og for tjenesten. Som pasient må du ha en forståelse av hvor veien går, hvilke stopppunkter du skal innom på veien for å komme I mål. Et mål som handler om å ha god helse etter avsluttet behandling. Og det vil være et godt utgangspunkt både for å få og oppleve mestring av eget liv. Ungdommene vi møtte I går illustrerte de problematiske overgangene fra barn til ungdom veldig godt. I det gode pasientforløpet overgangene spesielt ivaretatt. Overgangen mellom tjenestenivåene, mellom tjenestene, fra barn til ungdom. Det I overgangene at mange erfarer at ting glipper. Så vi må få frem gode løsninger der pasienten ivaretas I disse vekslingene. Og som pasient du ikke opptatt av hvem som har ansvar for hva. Du opptatt av å få den behandlingen du trenger, at den fungerer og at det kontinuitet I behandlingen. Vi vet at en av hovedutfordringene for dårlig samarbeid og systematisk kontakt mellom aktørene I helsetjenesten. Det gjelder generelt både mellom avdelinger I helseforetakene, for så vidt også innenfor avdelinger, mellom helseforetakene og kommunehelsetjenesten og mellom kommunens ulike tjenesteytere. De elektroniske verktøyene må selvfølgelig på plass. Det vil løse informasjonsflyt og teknisk samhandling. Men det løser jo ikke samarbeidet mellom de ulike aktørene I helsetjenesten. Jeg tror derfor det må etableres en ny kultur for gjennomgående samarbeid som understøtter bedre pasientinvolvering, helhetlig pasientforløp og god kommunikasjon mellom aktørene og mellom pasient og behandler. Et grep som gjort for å lette overgangene handler om koordinator I sykehus og om koordinerende enheter I kommunene. Mange får god hjelp av sin koordinator til overgangen fra sykehus til hjemmekommunen og oppfølgingen der. Men det for tilfeldig. Vi har ikke en systematisk innsats på dette, og de gode eksemplene hører nesten med til unntakene. Realiteten fortsatt at brukeren sin egen koordinator. I et godt pasientforløp forutsettes det at alle som har en rolle I forløpet samarbeider og snakker med hverandre. Det må være rutiner for det, og det må være en kultur for det. Dette en helt avgjørende del av pasientsikkerhetsarbeidet. Det skal ikke være lov å slippe stafettpinnen I vekslingene. Det skal ikke aksepteres. Kanskje skal det sanksjoneres. Et eksempel fra NOVA-rapporten «En vanskelig pasient» fra 2008. Eva har en sjelden nevromuskulær tilstand og svekket muskulatur. Hun skulle inn til en planlagt operasjon. Det var på et stort sykehus, men hun hadde vært I kontakt med på forhånd, og hun ble veldig beroliget fordi de hadde erfaring med pasienter som henne. Inngrepet krevde full narkose, som var en utfordring I forhold til hennes tilstand, og da hun ble lagt inn, så var ikke journalen kommet til sykehuset. Hvorfor var det ingen som visste? Anestesilegen kjente ikke hennes tilstand, og det ble problemer med å få vekket henne etter operasjonen. Inngrepet gikk greit, men hun var avhengig av medisiner for sin grunnlidelse. Og etter narkosen så fikk hun en svelgeparese. På sengeposten dit hun kom etter oppvåkningen kjente de heller ikke til hennes grunnlidelse, og hun kastet opp både medisiner og mat de første 3 døgnene. Hun ble selvfølgelig sliten og utkjørt. Likevel ble hun skrevet ut etter 4 dager, som var vanlig prosedyre etter denne type inngrep. Bruk av kjernejournal kunne selvfølgelig vært viktig i dette eksempelet. Men det ikke det som poenget mitt. Et av de viktige funnene I rapporten at den grunnleggende sykdommen
ikke tillegges vekt I behandlingen av vanlige inngrep, som brudd, blindtarm eller fødsel. Kunnskapen om diagnose og betydningen av den for den aktuelle behandlingen mangelfull. Likevel tar ikke legen eller behandler kontakt med spesialistenheter med tilstrekkelig kunnskap. Det også et gjennomgående funn at pasienten opplever ikke å bli hørt av leger og andre behandlere når de forsøker å formidle at de har en medisinsk tilstand som krever særlig aktsomhet av behandlende lege. Tall fra PASSOP-undersøkelsen I 2013 viser at 52% av pasientene mener at de ikke I det hele tatt, I liten grad eller I noen grad ble informert om hvilke plager de kunne regne med å få I tiden etter utskriving. 49% av pasientene mener at de ikke I det hele tatt, I liten grad eller I noen grad fikk informasjon om hva de kunne gjøre ved eventuelle tilbakefall. Og dette viser selvfølgelig da at legene gir for dårlig informasjon til sine pasienter. Og hvorfor det sånn? Det slik at hverdagen for hektisk og at informasjonen til pasientene derfor må nedprioriteres? Det rutinene som svikter? Eller det en for dårlig forståelse av hvor viktig det å snakke med og gi god informasjon til pasientene? Bård Fossli Jensen understreket I går viktigheten av å bygge tillit mellom behandler og pasient. Og jeg tenker at kunnskap og en god samtale skaper tillit. At tillit mellom behandler og pasient helt avgjørende for en behandlingssituasjon. Når møtet mellom pasient og helsetjenester evalueres, etterlyser mange pasienter det å få tid til å snakke med legen. Så pasient har du et stort behov for å få tatt opp det du har på hjertet, og ikke minst det du bekymret for. Så det en kjensgjerning at mange kronikere godt informert om sin egen sykdom. Og det bra, for det kunnskapen om egen for det bra fordi den kunnskapen om egen situasjon sammen med kunnskapen om hva det innebærer å leve med sykdommen grunnlaget for mestring. Og det mestring vi skal fram til. Derfor må helsepersonell ta seg tid til å snakke med pasienten og samtidig forsikre seg om at pasientene har forstått den informasjonen som blir gitt. I den NOVA-rapporten hvor jeg har hentet dette eksempelet med Eva, beskriver faktisk legene som var med I undersøkelsen at å forholde seg til tilstander de ikke kjenner fører til usikkerhet. Det vanskelig å ta kontakt med en kollega på et annet sykehus eller på en annen enhet, og de mener dette handler om yrkesstolthet. Det vanskelig å innrømme overfor seg selv og en eller flere kolleger at det ting man ikke vet. I stedet for å be om veiledning fra andre, fastholder de rutinen for behandling. Et brudd et brudd. Helt uavhengig av om pasienten rullestolbruker eller har en kronisk lidelse. Gjennomgående erkjenner legene I denne rapporten at mange ikke kjenner til eller ikke flinke nok til å ta kontakt med den spesialistkompetansen som finnes. De konstaterer at pasienter ofte vet svært mye om sin egen sykdom, og at det oppleves noe vanskelig. Vanskelig fordi det utfordrer egen rolle som behandler, og de sier også at det kan være vanskelig å erkjenne sin mangelfulle kunnskap. Det betyr at mennesker som lever med overmiddels krevende kroniske tilstander, og særlig sjeldne tilstander, spesielt sårbare I sitt møte med norsk helsetjeneste. Så god kommunikasjon mellom pasient og lege viktig. Forskning fastslår at 3 av 4 pasienter ble avbrutt av legen etter 18 sekunder. Leger som ikke fanger opp pasientens følelser får ofte pasientens største bekymring presentert på vei ut av konsultasjonen, det såkalte dørhåndtaksyndromet. Leger som utforsker en pasients følelsesmessige bekymringer bruker I gjennomsnitt 1 minutt mer på konsultasjonen enn dem som ikke gjør det. Forskningsresultatene viser at det behov for at leger trener på kommunikasjon med pasienten, og som vi også hørte I går, det behov for å iverksette tiltak som kan bedre kommunikasjonen mellom pasient og lege. Pål Gulbrandsen skriver «God kommunikasjon mellom pasient og lege grunnlaget for riktig diagnostikk og god behandling. I dag det lite trening I kommunikasjon på legestudiet, og når studentene begynner I turnus, tar de gjerne etter mer erfarne leger uten slik utdanning.
Hvorfor skal ikke leger trene på god kommunikasjon, slik som de trener på operative teknikker? Spør Paul Gulbrandsen. Han har forsket på kommunikasjon mellom leger og pasienter i over 20 år, og jobbet med kommunikasjon mellom leger og pasient på Ahus. Og dette har resultert i kommunikasjonskurs for leger på sykehuset, og kursene en del av strategien for pasientsikkerhetsprogrammet som de har på sykehuset. Han har satt opp 4 gode råd for legen i møte med pasienten. 1. Invester i begynnelsen. 2. Få frem pasientperspektivet. 3. Vis empati. Og 4. Invester i avslutningen. Han har også formulert gode tips til pasienten før møte med legen. 1. Skriv ned på forhånd det du vil spørre om. 2. Ikke vær redd for å stille de dumme spørsmålene. Og 3. Fortell om din bekymring. Dette er helt banalt. Det er enkle, gode råd til både leger og pasient som kan bidra til den gode samtalen. Så mantraet lytt til pasienten. Jeg skal si noe om brukermedvirkning og likemannsarbeid avslutningsvis. Det var ganske flott i går å høre statsministeren snakke om likemannsarbeid. Og når hun fastholder likemannsbegrepet, så jeg rimelig trygg på å gjøre det samme. Selv om de fleste likemenn, og dette bare en tanke jeg har, de fleste likemenn sannsynligvis kvinner. Men det må være en grense for flisespikere, tenker jeg. Det mange pasient- og brukerorganisasjoner i Norge. 75 organisasjoner står tilsluttet av FFO-fellesskapet. Store og små organisasjoner, vanlige og sjeldne diagnoser. Og i disse organisasjonene det mye kunnskap om hvordan helsetjenesten fungerer generelt, og i den enkelte organisasjon, særlig kunnskap om egne pasientgrupper. De har drevet med likemannsarbeid i mange, mange år, og sier slett ikke nei for å få økte ressurser til denne virksomheten. Brukermedvirkning etablert på systemnivå. Og jeg tenker at det viktig fremover at vi sammen må bestrebe oss på at den systematiske brukermedvirkningen inn i tjenestestrukturene i stadig utvikling. Det må ikke bli et eget brukermedvirkningsbyråkrati inn i helsetjenesten. I pasientens helsevesen innflytelse og medvirkning fra pasienter og brukere en selvfølge. I arbeidet for å hjelpe folk til å mestre sin egen situasjon likemannsarbeidet uvurderlig. Helsetjenesten skulle derfor drive utstrakt koblingsvirksomhet til pasient- og brukerorganisasjonene for å sikre at alle de pasientene som ønsker det vet hvor de skal henvende seg. Mye informasjon ligger på sykehusenes lærings- og mestringssentra, men vi må også få LMS-er i kommunene. Og helsetjenesten må vite om tilbudene som organisasjonene har, og ha rutiner for denne koblingsvirksomheten, slik at vi sikrer at de pasientene som trenger det, får kunnskap om tilbudet. Jeg skal avslutningsvis si litt om trygghet. For i pasientens helsevesene opplever du trygghet. Du trygg fordi du vet det legger stor vekt på pasientsikkerhet, og at dine behov og medisinske særheter kjent og blir tatt hensyn til. Du erfarer at du blir ivaretatt som person, og at helsepersonell ser hele din situasjon og jobber sammen med deg, slik at du kan mestre din hverdag med den funksjonshemming eller kronisk sykdom som du har. Det ofte slik at når kjendiser i en eller annen valør går ut og beskriver sine opplevelser med helsetjenesten, så lyttes det til. Det gjennomslag på en annen måte enn når vi som pasient- og brukerorganisasjoner prosederer de samme erfaringene. Og som generalsekretær i FFO kan jeg bli litt frustrert av det, det i hvert fall et tankekors, for jeg vil ikke at strategien vår for endring til bedre behandling og en bedre helsetjeneste skal gå gjennom kjendiser. Det skal ikke være slik at vi vurderer hvem kan vi få til å fronte denne saken. Og så skal jeg avslutte med nettopp det, bruke en kjendis. Vi har sikkert alle opplevd både gode og dårlige leger. Hvem det du husker best? Et sitat. De leger jeg husker best de som demonstrerte det jeg mener at legekunsten legekunstens innerste vesen. Dette at lindring, trøst, kanskje helbredelse, alltid handler om en dialog. Der pasient og lege lærer å snakke med hverandre, og i beste fall skaper en kontinuitet.
Mediciner och andra behandlingar är aldrig nok. Hvis ikke patienten skjønner hva legen sier, eller hvis legen ikke orker eller evner å tolke pasientens spørsmål eller uro, oppstår aldri den fortrolige samtalen som den dypeste betydningen av legekunsten, sier Henning Mankell i magasinet sist lørdag. I går overrakte vi et notat til Bent Høie om våre anbefalinger til pasientens helsevesen. FFO og våre pasient- og brukerorganisasjoner ønsker å bidra i utviklingen av pasientens helsetjeneste. Vi sitter med erfaringene, vi har kunnskapen som helsetjenesten ikke har. Så bruk stetoskopet du fikk, Bent. Bruk oss, og takk for oppmerksomheten.